Er det noen I denne forsamlingen som har gebursdag I dag? Ingen? Eller dere for beskjedene? Ikke en som har gebursdag 26. August? Jeg har et barnebarn. Han heter Markus, og han skal feire I morgen, og han fyller 2. Og han har fått med seg at det noe som ligner på jul med pakker. Så han har en viss forventning inni seg. Nå skal du høre. Den 26. August I 1904 fikk en familie I Rogaland sitt 8. Barn. Og de kalte han for Trygve Bjerkreim. Han har gebursdag I dag. Nå ble Trygve Bjerkreim 96 og et halvt år, og døde altså I 2001. Men jeg synes det strålende at hedersprisen fra Bedehus sang I 2016 ble utdelt til en som setter pris på Trygve Bjerkreims «Du får komme til Jesus» på sangforfatterens egen gebursdag. Trygve Bjerkreim skrev ikke 10.000 dikt, som møtelederen sa. Vet du hvor mange han skrev? 15.000. Så Odd Erik, du får skjøte på med 50%. Og det stort, ikke bare I norsk målestokk, men I verdens målestokk. Fanny Crosby, denne strålende amerikanske sangforfatteren, som vi synger stadig vekk sangene til, laget 8.000 tekster. Og tar vi med Charles Wesley, den store engelske sangforfatteren, så skrev han 6.000. Men de to til sammen når altså ikke opp til Trygve Bjerkreim, 15.000. Trygve Bjerkreim, leste jeg her en dag, var en smålåten, takknemlig og mild mann, som hadde evne til å oppmuntre og sette mot I folk. Og det har vi nok opplevd mange av oss gjennom hans sangtekster. Trygve Bjerkreim ble en gang mot slutten av livet sitt spurt av en journalist. Hvilken av sangene dine tror du kommer til å leve lengst etter deg? Og denne journalisten, han hadde gjort leksa si. Tror du det kan være det makt I de foldede hender? Eller muligens han tek ikke glansen av livet? Da ser denne smilende, beskjedende rogalendingen som bodde det aller meste av livet sitt på Østlandet, det ikke noe minus forresten, da ser han på journalisten og så sier han, «Eg trur at takk at du tok mine byrder, nok den som vil leva lengst.» Og det kan godt være han har rett I det. Men skulle vi velge en sang nummer 4, sammen med journalistens 2 forslag og Trygve Bjerkreims eget, det soleklart du får komme til Jesus, som vil måtte nevnes. I Bedehusland bruker vi sangboken, og hver tiende sang I sangboken for Bedehusland har Trygve Bjerkreims signatur. Enten har han oversatt, eller så har han bearbeid, eller så har han skrevet fra A til Å. Hele teksten. Han laget jo aldri melodier, og det skal vi være takknemlige for det hadde han ikke gaver til. Men under et opphold I Japan I 1 år, så lærte han seg til å bruke grønt blekk og bitt
bitte små bøker, rektangulære, litt høyere enn de var breie, smale sånne saker, og her skrev han inn sine små dikt, og han var knapt på et møte uten at han skrev i poetisk form noe av svaret inni seg på det han fikk høre. Trygve Bjerkreim var 60 år gammel da han skrev disse fem nydelige versene som danner overskriften for bedehussang denne fredag kvelden. Og det ingen, tror jeg, som helt vet nøyaktig hvilken prekentekst den predikanten hadde som talte til 60-åringen om å komme til Jesus. Så her må vi synse litt. Men det å komme til Jesus, det å høre innbydelsen og kanskje ta imot den, du får komme til Jesus med det som tungt. Det et sentralt tema i det nye testamentet. Skal vi hente fram en liten bukett? Kom til meg, alle dere som strever og har tungt å bære. Jeg vil gi dere hvile. Kom, sier Jesus. Eller, alle dem som Faderen gir meg, kommer til meg. Og den som kommer til meg, vil jeg ingen lunde, dobbel nektelse på gresk, vil jeg ikke på noen som helst tenkelig måte komme til å vise bort. Jeg tenker på det strålende bibelordet i Hebreerbrevet 7:25. Derfor kan han fullkomment frelse dem som kommer til Gud ved ham, da han alltid lever til å gå i forbønn for dem. Og i Bibelens siste bok, i det siste kapitlet i Guds bok, møter vi det igjen. Ånden og bruden sier, kom. Og den som hører det, si, kom. Og den som vil, han komme. Og drikke av livsens vannkilder uforskyldt for intet. Han skrev fem vers, Trygve Bjerkreim, som svaret på det han hørte i 1964. Han hadde aldri kunne ha skrevet disse fem versene om det ikke var for budskapet om en som hadde kommet før han, før deg og før jeg fikk komme til Jesus. Bibelen forteller jo, og det bakgrunnen for disse fem versene, Bibelen forteller, det var en annen som kom til meg først, for at jeg så skulle få komme til han. Bibelen budskap om en som ble fattig da han var rik, for at vi ved hans fattigdom skulle bli rike. Det var en som kom til oss. Så elsket Gud verden at han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham, kommer til ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Så det hadde aldri blitt en «du får komme til Jesus» sang, om ikke han hadde kommet til oss først. Det skal vi takke han for denne kvelden. De tre første versene i denne sangen, det som de åpner alle Guds dører på vid vegg. Ingen livssituasjon utelukket.
Ingen livsfase glemt. Ikke noe menneske, uansett hvem han eller hvordan han har det, hva han gjorde eller hva han forsømte, det ingen som dette ikke aktuelt for. Du får komme til Jesus med det som tungt, med de synd og de sorg og de sut. Og så fortsetter det med ulike livssituasjoner, og så avsluttes hvert eneste av disse tre versene med et nydelig løfte. Den som kommer, han skal få erfare noe som gjør han kommer aldri en dag til å angre at han kom. Og så det ingen som kommer for tidlig. Det kan bli for sent, men så lenge lungene funker og hjertet slår, du får komme til Jesus i ungdommens tid, og du kan komme i alle aldersgrupper, også når det lir mot kveld. Dersom han har åpnet alle dørene på vidt gap, ikke bare den store Gud, men også den dyktige sangforfatteren. Du, uansett hvem du uansett hva alder du har eller hva omstendigheter du befinner deg i, du får komme til Jesus. Jeg har to ferske opplevelser av dette å komme rent personlig, som jeg vil dele i avslutningen av det jeg nå sier. Og la meg ta det som skjedde sist først. Vi hadde vært sammen 300 mennesker en hel uke på Framnes kristne videregående skole. Og vi hadde vært sammen nå i år, i overgangen juni-juli. Et av mine privilegier denne bibelkonferanseuka, det var å få være sammen med tenåringene hele uka. Og det var på lørdag kvelden, ganske sent ut på kvelden, det skjedde. Vi hadde bønnevandring. Og dere vet hva bønnevandring de fleste her. Med mulighet å skrive et bønneemne, tenne et lys, lese Guds kjærlighetsbrev, sette seg ned og snakke med en voksen person eller en tenåringsleder, reflektere litt på det ene og det andre. Og der gikk en 30 tenåringer omkring i en 35-40 minutter. Jeg var en av de to som fikk sitte og snakke med disse ungdommene. Han var ikke først i køen, han var ikke sist heller, men han hadde brukt litt tid og tenkt seg om. Og så satte han seg ned hos meg, 13 år gamle gutten. Jeg ser på han, får repetert navnet så jeg ikke skulle be for feil person. Og så sier jeg, hva vil du vi skal be om? Hva det du tenker på? Og så sier han, jeg vil bli en kristen, og jeg må bli det nå. Jeg vil bli en kristen, og jeg vil bli det nå. Og så fikk vi be frelsesbønnen sammen, og en 13-åring møter Jesus. Noen få uker før, jeg tenkte da jeg skulle gå fra P7, i dag tar jeg en tur bortom gjenbruksforretningen på Møvik. Jeg elsker å gå på gjenbruk. Antikk og gjenbruk og Fretex og loppemarkeder, det det beste som finnes av ting når du ikke har andre nyttige og viktige ting å gjøre. Kona mi helt motsatt. Du kommer ikke hjem med noe uten at du tar med deg like mye, sier hun. Eller kan du ikke ta med deg noe når du først går? Jeg parkerte bilen utenfor gjenbruksen på Møvik og låste døra da døra til forretningen gikk opp. Og der kom hun ut, Gjerterud. Omtrent så gammel som meg, tenker jeg, oppdager at det meg som kommer og så sier, «Å, men John, sier hun, det deg?» «Ja, visst det meg», sier jeg.
Och men jag har tänkt någon dagar nu att jag skulle så gärna ha snackat med dig. Ja men här är jag, säger jag. Du känner mamma, ikke sant? Jo, mor att Gertrud kände jag, 93 år. Hon gick alltid och går alltid på fälles bibeltimer på Sotra när det är det det handlar om. Och så säger Gertrud, men det du inte vet, det är att mamma har en syster som är 4 år äldre. Det har varit bönneämne till mamma och i familjen vår så länge jag kan huske. Men där som vi har bett till en Gud som är döv. Vet du vad som har skett nu, John, sa hon. Och så begynte hon att grina. Tante har blivit frälst. Och hon är 97 år. Och vet du hur det har skett? Hon har börjat att höra på radio. Och på sådana som dig och på sådana som Kurt och Henny och vem det är. Och har hört säkert i flera år. Nu är tante nyfrälst. När vi kommer och snackar med henne så snackar hon om Jesus. Har du lyst att vara med och besöka henne en gång? Om jag har. En 13-åring på ett sommararrangemang. En 97-åring som inte går ut längre vid en radio. Du får komma till Jesus. Kära dig som sitter och hör detta här och nu. Jag tror du är här som tänker. Du vet inte vem jag är. Du vet inte hur jag har det. Hade du visst det så hade du säkert tänkt att han, henne, passar inte detta för. Jo, det passar. Och när vi nu ska höra Trygve Bjerkreims sang, alla 5 verserna tror jag, sunge som en inbydelse. Vill du som är osäker på om det gäller dig ikväll, vill du nå höra på denna inbjudelsen? Den är från Jesus och den gäller dig. Tänk om bedehus sang denna helga kunde bli en frälseshelg. La oss be sammen. Jesus, vi tackar att du svarar med ditt ord och stämmer med ditt hjärtelag, det vi har talat lite med varandra om här. Tack att den som kommer till dig vill du ingen lunne stöte ut. Och så ser du den enkelte som nu sitter här och har hört detta. Det är någon som är osäker om de kan komma ända en gång med nederlaget sitt, med skammen sin, med det vanskliga. Herre, visk din, du kan komma om det är för tusende gång. Och berör han eller henne som tänker, detta är icke för mig. Herre, vill du viska det in? Du får komma till Jesus. Och så du, kära heligon, bruk sangen på ett hjärte som vi ska höra nu. Amen. Du får komma till Jesus med det som är tomt, med din synd och din sorg och din sus. Du ska veta för visst om du käm som du är, skall han slett inte stöta dig ut. Du får komma till Jesus i motgång och tvil, och när nedböjd i missmot du går, han vill kvejtja din hug, han vill tända en smil och förvinta dig eva en vår. Du får komma till Jesus när galet är äck. Du får komma för tusende gång. Han vill resa dig upp
vill glädje igen. Han vill fylla ditt hjärta med sång. Du får komma till Jesus i ungdomens tid. Och någon i din mandom och nåde vart kväll. Du får komma till Jesus när sol och regn och den nattsvarta skuggan är fäll. Du får komma till Jesus. Tusen takk til John, og tusen takk til Roger.